Ja. Ja, det er kanskje å ta i litt vær, men vi lever kanskje ikke forbi glass. Men sånn som Evelyn bak her, for eksempel. Så ut som hun trengte en pause fra bilgass forrige uke. Men det må være lov. Vi skal smile til kamera, da. Det kan at vi kommer på TV, vet du. Bruker du den hashtaggen ofte, eller?